For dette er jo C2, og det er jo Asker, så det er da antagelig Märtha og Olav med sine barn. Og det er da Harald og Ragnhild og Astrid, disse prinsene og prinsessene. Men om de, og så er det far som står ved bilen der, ser jeg. For når de kom, så skulle det liksom være litt sånn, det skulle ikke stå noen og henge i vinduet. Der er kronprinsesse Märtha. Og så er det, er ikke det prinsesse Astrid da? Så kanskje hun har med seg en venninne eller noe sånt. Da er det Harald da. Det er den Nürnberg-prosessen som var etter krigen. Dommerne der, de hadde middag på Sundøya da de var i Oslo og hadde et møte etter krigen. Så dette er store menn fra kontinentet, og de allierte da. Dommer Jackson, lagmann Solem, riksadvokat Arntzen, middag på Sundøya. Far. Og dette er i dansesalen hvor du har disse maleriene på veggen. Og dette er da i forbindelse med en buffé. Og dette her er Sundøya, som er laget i en sukkermasse av kjøkkensjef Roald Trøye. For øvrig han som var med i den boken Skikk og bruk. Hvis du har vært borte den. Nei, den kom ut da på, det er en skikkelig kult bok. Den kom ut på 1960 eller noe sånt, vil jeg tro. Og inneholder alt det med sjekk og bruk, ja. Og det er blant annet hvordan man skal trangere kjøtt og sånn. Og Roald Trøye på Sundøya, han var med. Så far fikk jo den boken signert da, det var jo sånn. Men han, i hvert fall Trøye, han gikk ut og målte Sundøya med linjal og tommestokk og alt. Så dette her er til hver minste detalj. Så holder han på meg. Holdt han på meg hele vinteren, for han bodde der hele vinteren. Så dette var, ja, det var kjempeflott, altså. Der har vi kjøkken. Det er Trøye som jeg nevnte i sted. Roald Trøye, og her dette er fra 62 da. Her er det faktisk ser som det er mor som har skrevet, men ja. Her er det fra varmkjøkkenet, ja. Litt sånn rolig stemning der da. Syvende, far var veldig nøye på musikk. Han var veldig glad i musikk. Så vi hadde jo han var med i Visens Venner, så, og de hadde jo årlig møte der, noe som het Visens Venner, med Kåre Siem og Robert Levin var med, spilte der en gang faktisk. De spilte jo der før de ble musikere på heltid, da, så de gjorde mer karriere da. Og Mikkel Flakstad var der, og pastoren, han Iversen, Einar Iversen, var der. Det er det som jeg husker da. Så var det sikkert, ja da, det var
Det var levende orkester den gangen, det var ikke noe DJ og... Dette fra kongresshallen, kreps, innenfor krepsen. Så her var det det, var det noen gang dekket opp sånn til man, for eksempel kaffe etter at man hadde spist i annen etasje, hvis det var et stort selskap. Eller man hadde bare dekket på bord hvis det var en søndag, du visste at nå var det veldig, veldig mye å gjøre, 17. mai for eksempel. Så det brukte man egentlig på de forskjellige anledninger. Veldig hyggelig rom altså. Og hvis du ser, alle er sånn fra stoler og alt er fra tiden, da. Og så ble det restaurert hele vinteren, så var det masse håndverker, og far hadde mye kontakt alltid med disse arkitektene, så lenge de levde, da. For å få holde stilen, og var veldig nøye på det, egentlig. I går mottok direktør Gullbrandsen tegninger fra arkitektene Bjerke og Eliassen, de samme som i sin tid har tegnet både dronningen og Sundøya, og som nå i snart 3 år har vært beskjeftiget med direktør Gullbrandsens plan om å reise et moderne turisthotell på stedet. Og her gjelder det ikke ønskedrømmer, men ideer som er tenkt satt ut i livet. Kapitalen er til stede, planene er nå ferdige, og hensiktene er at hotellet skal stå ferdig innen 1952, da Norge skal ta imot gjestene til vinterolympiaden. Arkitektenes tegning omfatter blant annet en kongresshall med plass til ca. 400 gjester, en mellombygning med plass til festrom, biljard, bar og atskillig annet, og en tårnbygning i 10 etasjer med i alt 137 gjestesenger. På toppen av det hele, festrom og restaurant med kanskje en av de vakreste utsikter som finnes. Det er ikke småtterier som her er tenkt satt i gang for å trekke turister til landet. Det skal bli tennisbane med internasjonale mål. Det er videre meningen om vinteren å lage en kunstløpbane utenfor hotellet, som delvis vil bli bygd på utfyllinger i fjorden. Og ved Sundøya går den nye svevebane rett inn i krokskogens eldorado. Det kan bli en herlig slalombakke og en utforløype med flere hundre meters fall. Det vil bli lagt like meget an på vinter som sommersesong. Så koselig, her var vi mye, vet du. Fisket abbor, her var det mye abbor nemlig. Litt langgrønn, men dog. Jeg var elsket å fiske abbor. Og det første, så fikk jeg sånn kjempe... Ja, det var nesten... Det er noe av den beste kommentaren, beste komplimenten jeg har fått noen gang. Og vi lå oppe her og fisket abbor. På broa? På broa, ja. Vi har fisket, ikke sant? Så kom det noen nye. Og da var jeg sikkert... Ja, mellom 7 og 10 år eller noe. Og så kom, så kom det en sånn igjen og spurte, hvordan er det, hvordan gjør man dette i fisken? Hvor er det bra å fiske den her, liksom? Gå og spør hun jenta der. Hun kan det. Og jeg tenkte, oi, oi, oi.
Nei, jeg fisket, så de hadde personalmat på Sunnøya noen ganger. Far var veldig nøye med området. Det var jo i hvert fall en gartner som gikk rundt der på fulltidsstilling da, og lukte og klippet og... Ja, veldig nøye på haven. Ja. Og kjøpte masse sommerblomster hvert år. Og klippet den der furuhekken. Ja, nei, det var masse... Det der skulle jo være ordentlig, ja. Du ser til og med her. Her var det jo ingen. Dette var liksom sånn baksiden. Men det var alltid strøket. Og her satt det, her var det en sånn liten uteplass hvor du hadde, det var mange reiseselskaper der, som kom, men ofte amerikanere blant annet, og de amerikanere hadde med det, husker jeg far sa, var så, de fylte opp tallerken med alt fra mellom, fra bløtkake til hummer til råspurt, alt på samme tallerken. Og så gikk de ut og satte seg der, der var det med sånn rundt steinbord, så var det noen som satt der, og da satt jo de svære tallerkenene igjen, for de spiste jo bare en brøkdel, de tok veldig... Ja, bare sånn. Så må det være gartneriet i Åsaveien, like ved Sundvallen. Ok. Men det vet jeg ikke, men der vet jeg at de hadde et som fulgte med, som far solgte. Jeg kan huske et sånt helt svagt, veldig, veldig svagt. Han hadde fortalt at han hadde en hest der, han skulle få meg til å ri. Og den hesten holdt til der på det gartneriet. Og så solgte han, og det må han ha gjort på tidlig 50-tall. Den tomten da, gartneritomten kan du si, som var... Jeg tror ikke han noen gang brukte det som gartneri. Hvertfall ikke min, som jeg kan... Det er noen rosehekk, rosene, ja. Her holdt de på. Og så sånn der lobelia kantet her med... og det var jo ikke noe. Ja. Ja, her inne var, inn til kjelleren hvor søppelet var, så kom det hest og hentet sånn avfall, altså matavfall. Så ga til dyrefôr, og vi hadde leilighet her oppe vi, og så en liten veranda der. Og... Men nå så var dette, oldfruen bodde her, tror jeg. Og så hadde far et kontor her, og litt sånn, eller så var det personalbolig på andre siden av den sportshallen, som vi kalte det. Dette er før bygget ut krepsen. Krepsen er her, ja. Og innenfor her er nå kongresshallen, som vi kalte det, hvor du hadde... Hvis det var selskaper, så hadde du gjerne... Man kunne gjøre flere ting. At man noen ganger hadde selskapsbordet der, og at man spiste der. Ellers kunne det være at hadde, man spiste opp, og så hadde kaffe nede. Altså, da hadde du bygget sånne runde bord, hvor du satt med kaffen, eller hadde svært. Og så var det mor som pyntet bordet, alltid. Og så fikk jeg lov å... Altså, hun brukte sånne... Det var veldig fint. Hun fant sånne svære røtter. Det var vinnmari bordet. Og så satte hun dem midt på bordet med vann oppi rådet. Og så greide det fylles og ble vann der. Og så dro jeg ned og fanget kimer. Vet du hva kimer? Ja, ja. Og de svømte i den der roten. Så var det så morsomt, for noen ganger så kunne de sprette opp. Ja, veldig artig. Ja. Ja, der er tårnet. Og der kravlet de oppi. Og så har du salongen her da, som vi kalte det, rundt. Det er det gamle inngangspartiet, ja. Så du parkerte jo her da, så kjørte opp her, og der er fremdeles disse høye trærne. Så far greide å forhandle seg frem fra år til år om å beholde dem, for de skulle ned. Hvorfor? På grunn av trafikken. Ja.
Men altså omtrent uken etter at han hadde solgt, så var det inne. Men han hadde greid å holde dem, da. Så han var fornøyd med det. Men han gikk jo sånn kledd, men, men alle menn så jo sånn ut, med den frakken og den hatten. Men det, nei, jeg tror ikke det, far. Jeg tror ikke det.